Jordan! Ja, ik hoorde het. Maar ik hoorde het al. Ja, met de rechterkant op den hoofdhoofd van wanneer. Dat is een rijke fisk. Voor dan onder wanneer hij zeer. Die eetkast. Vis. Men, men. Det er med fisk igjen, du. Men visste du den? Det var en fin råd. Jeg ser om du har gress på fogen. Hvor mange fisker har du fisket, mamma? Hallo. Har du en fisk? Hvor kan du fiske? Den må vi ikke kaste. Jimmy! Kan jeg klippe den ut? Nei, vent, jeg må få det snart. Det går til en nes av alt tanga. Au. Kan du klippe den ut? Det går til. Thank you.